Nationaløkonomien har kun et alternativ. Den må fluksens opereres med en diger sparekniv. Men den slipper stå i køa, bagers i den kø som går til ei seng på hospitalet som står ferdig neste år. Der man bygger hospitalet ut på eg i Kristiansand, er det kommet til konflikter, og der streiker 16 mann. Gipsmontøren går og venter på å få et bedre bud. Ikke en av de vil gipse sammen et forhandlingsbrudd. De må stille seg i køa, bagerst i den kø som går, til ei seng på hospitalet, hvis det står der neste år.